Det er to stykker jeg ofte blir tatt for å være. Det er enten Dagfinn Lyngbø eller Sivert Høyem. Det slår aldri feil. Hver gang jeg er i Bergen, så er det alltid noe som kommer litt sånn Dagfinn Lyngbø. Og jeg så alltid litt sånn jeg bare Terje Sporsheim. Siste var i Bergen. Jeg hadde vært underholdt for et firma. Så jeg sto i en bar og drukket et par drinker. Stod alene, var på en liten snurr. Så kommer det fyr sånn Dagfinn. Og jeg sto alene. Var brisen. Kjeder meg. Så jeg tenkte ja, hvorfor ikke? Så jeg bare styrte resten av drinken og ble sånn ja, hvis det, hva tenker du da? Tenker du kanskje vi skal på norskbil og bare hei, vet du? Og for å si det sånn Dagfinn Lyngbø dro på norskbil. Klokka 4 på natta sto Dagfinn Lyngbø på bordet, trakk ned buksa og sa har du lyst til å se Sid fra Istid? Ja da. Og det ville de. Det er det samme som hver gang jeg er i Tromsø. Så er det alltid noe som kommer. Sivert Høyem! Jeg bare Terje Sporsheim. Sist jeg var i Tromsø, stod jeg også i en bar. Litt for mye på bar, skjønner jeg. Var på en snur, kommer det en fyr. Sivert! Og jeg tenkte, ok. Let's go along with the ride. Styrte drinken og ble sånn. Ja, visste jeg det. Hva tenkte du? Han er jo kåret til en av Norges mest sexy menn, så jeg måtte jo prøve. Og jeg har jo vært i forhold i 13 år, så jeg husker ikke hvordan jeg er sexy lenger. Den siste funket på kona mi. Da er det full fyr i pelletsovn. Det var ikke poeng her. Grei, han var så utrolig stor fan av Madrugada. Bandet som Sivert spilte i før. Og det var ikke så lenge etter at jeg hadde blitt oppløst. Så han var så leise. Så fyren begynner å grine. Han legger hodet på brystkassa mi og hylgriner. Og jeg føler meg så utrolig dum. Her har jeg latet som en av største forbilder, så begynner han å grine. Så jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. En eneste kom på hjulet var å begynne å stryke han på hodet. Mens det sang lift me from the ground. Problemet var at jeg husker jo ikke resten av låten. Så jeg ble stående og finne på det. Det var så pinlig. Så jeg, cause you have very fluffy hair. Oh yeah. I'm a Barbie girl. Akkurat da så kommer det en annen tromsøværing litt sånn, nei, Sivert! Jeg må bare si til deg, jeg er så utrolig glad for at vi er her i barn. Så vi har en ordentlig kjendis her, og ikke bare sånne idiot-kjendiser. Så han så han lenge bort i bar der, han tar i Sporsheim. Og der så faen meg han Sivert Høyem. Oh my fuck! Nei! Tenk å bli fersket i Tromsø på å gå og late som at du er Sivert Høyem. Så jeg tenkte, ok, her må jeg bare roe gemyttene før det begynner. Så jeg gikk bort til Sivert, skulle bare beklage. Skal ikke ta pikka på skuldra. Og da hører Sivert litt sånn, og jeg bare, har du lyst til å se Sid fra Istid?